Komiteen har behandlet dette representantforslaget fra stortingsrepresentanter fra partiene SV og MDG, og det handler jo i hovedsak om at de reglene som ble endret 1. april når det gjelder CGRP-hemmere, burde oppheves. Jeg regner med at de partiene som tar ordet forholder seg eller uttaler seg om sine partistandpunkter, og jeg går da over til å snakke på vegne av Høyre. Migrene er definert av Verdens helseorganisasjon på deres topp 10-liste over sykdommer med høyest funksjonsnedsettelse. De som rammes av migrene, de er i veldig stor grad sliter enten med å kunne være i arbeid, ha effektive hverdager, de har ofte veldig store smerter, og samfunnsmessig er det store kostnader ved at pasienter eller at mennesker har så store kroniske plager. Derfor var selvfølgelig gleden veldig stor for disse pasientene når de fikk tilgang til medisiner som gjør at de får en forutsigbar hverdag og en hverdag som gjør at de kan fungere mye bedre. Derfor mener vi i Høyre helt tydelig at det å skulle måtte ta en pause fra disse medisinene, en pause som skjer skjematisk og ikke i en dialog mellom pasient og lege, det er i ytterste konsekvens å bryte med de grunnleggende pasientrettigheter som vi har. Vi mener at en sånn pauseordning ikke oppfyller den retten den enkelte har til individuell vurdering og til forsvarlig helsehjelp. Vi mener det er helt urimelig og er derfor samlet, altså Høyre sammen med de andre partiene utenom regjeringspartiene, står sammen om å be regjeringen oppheve dette vedtaket om innstramming av reglene. De synspunktene de var offentlige og åpne for lenge siden, lenge før sommeren. Vi mener egentlig at helseministeren og regjeringen kunne ha tatt grep allerede da. Da hadde man sluppet å utsette disse pasientene for enda lengre tid, hvor de levde med bekymringer for om dette skulle inntreffe og for deres del. Men nå gjør Stortinget noe med det i dag. Takk.